Det å diagnostisere et problem er veldig ofte greit med bakgrunn i en sånn modell, en slags kart over, over verden. Og det kartet er ikke, det er jo ikke noe nytt det, det er, og det er ikke Habermas sin, som er den tyske vanskelig. Jeg bruker Habermas for at Habermas er en sånn tysk akademisk filosof som folk har respekt for. Men egentlig har jeg hentet det fra Ken Wilber, som er en sånn popfilosof som ingen har respekt for. Men de sier akkurat det samme. Men dypest sett så er dette også hentet fra Platon, det går langt tilbake i tid. Så det er bare forskjellige fasetter ved det å være menneske. Og det er forskjellige språkspillere, det er forskjellige vitenskaper. Og psykologien er komplisert, fordi at psykologien og selvutvikling og det å være menneske er komplisert, fordi det ligger i spenningsfeltet mellom alle disse, disse forskjellige vitenskapene. Så øverst til høyre så har du naturvitenskap, øverst til venstre, og nede til venstre så har du humanvitenskap, og nederst til høyre så har du samfunnsvitenskap. Det er de tre hovedvitenskapene, og de har forskjellige erkjennelsesinteresser. De ser etter helt forskjellige ting, og sannhetskriteriene i hver av disse kvadrantene er også helt forskjellige. Derfor så snakker de veldig, snakker de ikke så godt sammen. Av og til så krangler de mye, og de krangler om hva som er sannheten og virkeligheten egentlig. Og hvis de ikke samarbeider, så fungerer dette dårlig. Og jeg sitter ofte i behandlingsmøter hvor jeg er på en måte med skylapper i min subjektive og psykologiske måte å se verden på, og krangler med legen som tenker at ja, men dette må medisineres. Nei. Dette handler om at personen har aldri fått fram urskrike i seg, så det må stå hyle ute mot månen, mine perspektiver. Så bare denne personen får komme fram med seg selv og får klare å hevde seg selv, så vil dette problemet løse seg. Hvis du tar og gir han medisiner, så demper du de følelsene som allerede er helt fortrengt, og da bare blir det enda verre. Så vi krangler over disse på en måte grenseoppgangene. Ideelt sett så krangler vi ikke. Det er det vi tilstreber i psykisk helsevern hele tiden, det er å samarbeide om dette og vite at nå står jeg fra denne siden og ser på problemet, mens du står på den siden og ser på problemet. Begge to snakker sant, men vi har forskjellige innfallsvinkler til det samme problemet, og hvis vi klarer å samarbeide, så er det selvfølgelig det beste. Vi blir også ofte lurt inn i enkle forståelsesmodeller. ME er en lidelse, utmattelsessyndrom, liksom, er kjempesliten og klarer ikke å gjøre noe. Og så var det for litt siden så hadde de funnet nøkkelen til ME. De hadde funnet en ny medisin som kurerte ME. Og da har de altså leita øverst til høyre. De har en medisin, en fysisk ting, som skal endre dette fysiske utmattelsesproblemet. Men hittil så har man jo behandlet ME på en sånn der boostet form for kognitiv terapi og coaching-aktig enlightening process, som ikke handler så mye om, det er ikke noen medisiner i den prosessen der sånn. Det er kun måten man ser og opplever seg selv på, som det interveneres i forhold til. Så det er en psykologisk intervensjon som har hatt en god effekt på ME. Og der det er litt sånn spennende, liksom det som er spennende med psykologien er at måten jeg opplever, mitt fokus og min måte å se verden på, det påvirker biologien min. Så tanker kan faktisk påvirke materien. Og det er kanskje psykologiens største oppdagelse, at hvis du skifter fokus, så kan du endre hele livet ditt. Og man kan også ved tanker endre strukturer i hjernen, og man kan endre nevrokjemien i hjernen. Informasjon kan endre min egen hjerne. De kan ringe til meg nå, jeg har ikke telefon på meg, men de kan ringe meg fra Norsk Tipping og si at jeg har vunnet 1 million, og den informasjonen, den vil du kunne se fysisk inni hjernen min, at jeg kommer til å produsere masse angstkjemikalier, sannsynligvis, og jeg kommer til å ha frykt, hjertet mitt kommer til å slå fortere. Så måten vi tenker på, måten vi ser på, det kan også endre biologien vår. Vi kan på sett og vis på en måte tenke oss friskere. Samtidig så fungerer det selvfølgelig andre veien. En skjev nevrokjemi kan gi en depressiv opplevelse. Og da kan man ved medisiner rette opp i nevrokjemien, som gir en bedre opplevelse, eller en mindre depressiv opplevelse av oss selv. Risikoen er at hvis du tar vekk medisinen,
så kommer skjevheten tilbake. Og da eier du den på en måte ikke. Selvutvikling vil være å prøve å balansere det fysiske av vår egen kraft. Og hvis du depressiv og ønsker å produsere, og hjernen din produserer litt lite av de stoffene som skal til for å være glad og engasjert, så det ting du kan gjøre. Du kan begynne med, du kan ta medisiner, men da kan du bli avhengig. Du kan ta narkotika, det funker som bare rakker. Eller du kan trene. Når du blir kjempesliten, så produserer hjernen mer av de kjemikaliene som skal til for å ha et føle mer velbehag. Eller man kan gå i psykoterapi. Det mange måter man kan gjøre, det mange innfallsvinkler til det samme problemet. Rusmisbruk litt uheldig selvfølgelig.